de to ledige til sammen på dette her, da. Er de to eller en ledige? Det er forresten av mine. Det var en amerikansk kanal som startet Hurt fra delstaten Wyoming, som en gang skulle holde tale for fangene i et fengsel, og så begynte han å si citizen, altså medborger. Jeg synes det var pinlig at han skulle holde på medborger i rettigheter, så begynte han litt. Well, prisoners, altså fanger, synes han det var litt leit å understreke, så han sa, well, I'm glad to see so many of you here today. Jeg er glad for å se så mange av dere her i dag, fordi at Trondheimskonferansen er et av de viktigste politiske verkstedene i Blinken. Trondheimskonferansen trengs. Trondheimskonferansen trengs, fordi hvem skulle trodd at et land som Argentina, som i sin tid var nummer 10 i levestand i verden, i år 2000 skulle havne i en situasjon hvor også middelklasse og husmennene gikk på gatene, trommet på gryteklokkene fordi grytene var tomme. I Argentina, oktober 2002, så var 57,5% under fattigdomsgrensa, det vil si at de ikke både hadde penger til mat, klær, hus og skole samtidig. Hver dag i Argentina, hver eneste dag i snittet, fra 1990 til 2003, så døde i det som var verdens rikeste nasjon, egenskjønt nummer 10, 55 unger og 50 voksne hver dag i snitt. Konferansen trengs fordi hvem i alle land skulle drømt at den sterke tyske fagbevegelsen skulle komme i en situasjon som den havnet ut i høst. Da ser vi at ansatte i private posttjenester, de gikk ut i streik, for ikke å bli pålagt en minstelønn på 7,5 euro, men få lov til å selge arbeidskreften sin ned til 5 euro 42 kroner i timen. Og konferansen trengs, for det hvem skulle ha kunnet spått at fra 1970-tallet fremover, så har reallønnen for vanlige arbeidsfolk i Amerikas forente stater gått ned. Konferansen trengs fordi den forholdsvis skjermet økonomien i Olje-Norge har jo skapt en stemning at dette kan ikke hende her. Men så ser vi at kampen for en anstendig alderdom, den står her, som den står i andre land i Europa. Og så ser vi at børsene, også Oslo Børs, nå snakker om en verden som spennende krise for finanskapitalen. Det skal være den verste på 60 år. Hvis, så lenge dette bare rammer rikinger, og de som gjerne vil bli rikinger raskt uten å jobbe, så kan vi ta det med ro. For på en måte er dette tenkt på en tallreken. Kursfallet angår ikke realverdier. Men kostnader ved kriser kan bli veltet over på vanlige folk, økte renter, stans i investeringer, oppsigelser, nedledninger og ledighet. Akkurat nå snakker arbeidsgiverne om mangel på arbeidskraft. Vi skal jo ikke lenger tilbake i 1990-tallet, da ledigheten var oppe i 6%. Og den kan komme som julekvelden kom på kjerninga, men ikke på den som er på Trondheimskonferansen, for de har med seg en politisk beredskap. Markedsøkonomien, kapitalismen, er historisk sett et merkelig dyr. Det er et system som ikke kan være i rikevekt, som må vokse eller råke ut i krise. I USA så sender nå 0,4% i nedgang i julehandelen sjokkbølger utover i økonomien. Så enten er det ekspansjon, eller så er det krise. Ekspansjon, fordi konkurransen presser konsernene til å bli større for å overleve. Ekspansjon fordi de også plasserer strategisk for å vinne i fremtidig konkurranse. Derfor er disse superfortjenestene på 15-20% så viktige. Ta finske Nokia, som jo gjør det godt. Men samtidig, nettopp nå, legger de avdelingen i Bochum i Tyskland. 2300 er sparket, og de flytter til Romania, for der er det billigere. Ekspansjon også fordi eier og ledere skal briske seg og si, se så sterkt vårt konsern er, se hva vi har råd til å bruke på selv. Og ekspansjon, vil noen si, fordi folk er griske og grådige. Jo da, det er de. Bare spør Jon Fredriksen, han har svart på det. Men poenget er at dette er et system. Selv den aller mest grådige, mest idealistiske nikkerskapitalist må følge de spillereglene som denne økonomien byr på, ellers er han ute av dansen. Og derfor så ser vi at grunntrykkene, noen grunntrykk er like. I Trondheim, Trondheim, Toronto og Tokyo. Vi ser at den kapitalistiske markedsøkonomien trenger inn i nye områder, hjulpet fram av nyliberale frislepp av reguleringer. Og de må finne utganger, fordi den klassiske industrikapitalismen i nord, den har nådd en grense. Det er rett og slett ikke mulig å selge flere elektriske tannbørster til folk, og
Og dessuten så lages tannbørsene i Taiwan. Og da må man inn i nye områder der man ikke tidligere operert. Det betyr etablering i nye land. Det betyr, altså med andre ord, imperialisme. Og det betyr at man må finne utveier til å vokse ved å trenge inn i sider av livet til folk, hvor jo kjøp og salg ikke lenger var tilfellet. Jeg sa det siste nye forretningsideen. Jeg har laget firma som skal kjøpe julegaver til ungene til de som ikke gidder å ha tid til å kjøpe julegaver til ungene selv. Og det betyr ikke minst her i vårt land at man må vokse inn i områder som tidligere var underlagt en fellesskapet. Derfor er det ikke tilfeldig med presset for privatisering. Det er ikke bare ideologi for høyre folk. Det er en økonomisk nødvendighet å åpne opp for dette her. Man må inn i tjenestefeltet, for det står for 2/3 av den typen økonomi vi nå har. Og da betyr det man må inn i pensjon, man må inn i helse, sosial, utdanning, vei, bane, buss, renovasjon, energi. For det er der det er den utgang for kapital som må vokse. Og til med kone som mann, som skulle tro var en menneskerett, det blir jo kommersialisert. Jeg vet ikke om noen av dere er gamle Donald Duck-lesere. Husker dere Gullhjelmen, den serien, hvor da Gråstein, skurken, han hadde en hjelm, og hvis den som hadde den fikk full makt av alle i verden. Og hans lille forretningsidé, når han fikk gullhjelmen, det var å montere en luftmåler på alle folk i verden, og så skulle betale 5 øre for hvert pust og 10 øre for hvert sukk. Og det er det tankegangen som ligger bak retten til å kommersialisere banken. Private trangen, men denne systemtvangen til akkumulasjon, det springer ut av den innerste kjernen i kapitalistiske systemet. Det er vekst eller krise. Men så vet vi også følgende at verdenshistorisk så har kurven for CO2-utslipp fulgt kurven for akkumulasjon og vekst. Og vi vet at CO2 også betyr oppvarming, smelting, havstigning og ørkenlegging. Ta Himalaya. Om, jeg håper jeg ikke kan si når, ismassen i Himalaya smelter, så først er det en enorm flom i hele delta rundt Ganges og Brahmaputra, og når det ikke er mer vann, ja, så er det en ørken som man ikke har sett maken til. 1,5 milliarder mennesker kommer til å bli berørt av det hvis det skulle skje, og man kan se for seg hva slags bevegelser det vil sende av gårde på kloden. Og så trøster vi oss med hjemlig søppelsortering, poter og at fremtidig snedig teknologi skal fikse plassene. Altså alt bra om teknologi. Men det å redusere prosentandelen, det hjelper jo bare måtelig dersom totalveksten går i taket. Går i det taket som jorda ikke kan bære. Selvsagt kan vi si, som franske konge Ludvig den 14. sa før revolusjonen, at etter oss kommer syndfloden. Men de barnebarnene jeg ikke har fått, de vil kanskje ikke føle så bra hvis de skal bade i den flommen av syndfloden. Så hva blir da konklusjonen? Er det liksom at hver en nå skal begynne å brette melkekartonger og kjøpe varige lyspærer? Jo, det er greit nok. Men poenget er at det er ikke husholdningene som er selve drivkraften i veksten. Sett fra et kapitalsynspunkt så er det fullstendig likegyldig om man selger til militæret, til andre produsenter eller til individuelle forbrukere, bare de får solgt. Familienes forbruk er jo bare én utgang for kapitalen. Det er ett ledd i det økonomiske kretsløpet, men det er ikke hovedmotoren. Så, hvordan kan man da stille seg til et system som må skape krise hvis det ikke kan vokse slik at det truer livsgrunnlaget vårt? Hva skal være svaret stilt overfor global kapitalisme? Og ser vi utover verden, så ser vi at det er 3 måter å møte utfordringene på fra den globaliserte kapitalen. Vi kan snakke om det er 3 typer fagbevegelser. Det første er business union, som jo er økonomisk orientert. Satser på partnerskapet med bedriftene. Og den finnes i en vestlig variant med en slags klassesamarbeid nedenfra, deler av Australia for eksempel. Og den finnes i en østlig, mer autoritær variant, sånn som i Indonesia eller Kina. Og dette er en retning som søker å samarbeide med bedriftene om produktivitetsutvikling, om å finne fram til salgbare nisjeprodukter og så videre. Den satser altså på å være ansatt hos og støtte de som blir bedriftsvinnerne i den globale konkurransen, men til gjengjeld da få noen goder for dem som er ansatt. Den andre typen fagbevegelse, det kan man kalle en politisk orientert eller også en korporativ fagbevegelse, altså med det mener jeg at man satser på å nå fram
med samarbeid med myndigheter og lovgivning og regulering. Noen av disse bevegelsene er knyttet til et parti, andre er det ikke. Det går mot nasjonale myndigheter, men også et samarbeid internasjonalt, FN-system, ILO og så videre. Og noen har kalt dette en korporatisme på globalt plan, altså et trepartssamarbeid mellom stat, kapital og fagbevegelse, hvor prosjektet er å regulere forholdene gjennom lovgivning. Og så er det en tredje type fagbevegelse, en sosialt orientert fagbevegelse. Og den er rettet inn på motstand og på kamp, og nødvendig også mot staten. En arbeidsform er kampanjer for andre. Havnearbeiderstreiker er kjent for langt tilbake, også for å støtte sjøfolk. Et eksempel, under kampen mot apartheid støttet de australske havnearbeiderne COSATU i Sør-Afrika, da de ble utsatt i Australia for et liberaliseringsframstøtt, så svarte COSATU tilbake og sa vi losser ikke australske skip før de har fått sine rettigheter der. Eller en kampanje for retten til organisering blant kolarbeiderne i Guatemala. Internasjonalt så er det debatt om det ikke skal være mulig å utvikle bredt en sånn ny sosial fagforeningsbevegelse, social movement unionism, sier det på engelsk, eller global social unionism. Og hva er nå det egentlig? Jo, det må jo være en fagbevegelse som for det første mener at det finnes motstandere, at det såkalte trepartssamarbeidet ikke er historiens sluttpunkt, ikke er historiens endelige mål og mening. Det er en fagbevegelse som er aktiv, ja, aktivistisk. Det er en fagbevegelse som tar opp temaene knyttet til arbeid, men som også kan berøre livene våre som beboere og forbrukere, som samfunnsmedlemmer. Og dette er en fagbevegelse som går ut over arbeidsplassen og rykker ut mot lokalsamfunnet den jobber i. Den tenker i langvarige, strategiske allianser. Og derfor samarbeider denne typen fagbevegelse med andre bevegelser og andre organisasjoner bredt. Den søker allianser med brukere og klienter, og et viktig punkt i sør, den organiserer også dem som ikke er i heltidslønnsarbeid, dem som er på deltid, arbeidsløse, dem som er på attføring, de som er selvstendig arbeidende såkalt, som i grunnen bare er en fin navn på å være ekstra utbyttet, sånn som polske rengjører i Norge i dag. De går inn og prøver å organisere gateselgere, de som er marginale. Det er en fagbevegelse flyttet opp på norsk, som vil gjøre det som Ebba Bergland snakket om i går, at man følger kameratene også når de er ute, fra arbeidsplassen inn i NAV-systemet er advokater også for dem. Og det er en fagbevegelse som da prøver å organisere bredt på denne måten av moralske grunner, men også fordi at den er i deres egen opplyste interesse for å hindre at det dannes et underproletariat som presser på lønnsarbeidsplassen. Vi har sett at en slik faglig røsle, den har vært en sterk politisk demokratiserende kraft i mange land. Den står sentralt i å kaste diktatur i Brasil, i Sør-Afrika og i Sør-Afrika. Og vi ser også at det er tilløp til at denne typen tenking nå er på vei inn i de mest, skal vi kalle det, progressive faginternasjonalene, de som nå begynner å kalle seg for Global Unions. En av dem er det Internasjonale Transportarbeiderføderasjonen, som vi så på videoen for Mansour og Sandro, så var altså ITF aktive for å hjelpe han som ble fengslet på grunn av organiseringen av bussjåførene i Teheran. Hva så med Norge? Vel, det er vel riktig å si at hovedstemmen i Norge, den har vel fulgt den politiske linjen. Altså satse på et samarbeid, trepartssamarbeidet, med stat og kapital. Staten er inne i tariffoppgjøret. Og dessuten har det vel noen biter av den første typen, altså businessforeninga, som satser på at vi skal være akkurat den bedriften som klarer å bli vinnerne i den globale konkurransen. Dette er meget forståelig, ja, men spørsmålet er dette klokt i det lange løpet? Det må være en rar og ganske bitter drang å sverge for de tillitsvalgte i Norske Skog, som så seg tvunget til å være med å legge ned Union, og så opplever at nå er det forsøk på å hogge ned de andre bedriftene i konsernet samtidig. Men kanskje så har vi i Norge også ikke noe sånn ferdig sosial fagbevegelse, social movement unionism, men vi har kanskje tilløpende til en slik røsle. Eller i Trondheim, eller i Oslo og andre lokale foreninger som jobber godt, og det vil også si blant lærere og sykepleiere. Vi har fått for velferdsstaten, kvinner på tvers, så har vi ikke minst
Trondheim-konferansen. Jeg sier tilløp til en slik bevegelse, fordi vi er ikke der. Og det å lure seg selv om å sterke en sosial bevegelse her, hvis det ikke er sant, det er som å pisse buksa en vinterdag. Det er varmt et øyeblikk, og så er det ryddelig ubehagelig. Det husker jeg for deg, det var akkurat litt enkelt. Så hvor henter en fagbevegelse som ser seg som en sosial røsle sin styrke? Og det er seks svar, en slags six-pack, og det er å være mange. Det er å være selvbevisst, det er å være kyndig, kampvillig, alliansebyggende og samfunnspolitisk. Mengde først. I kraft av mengde så har jo fagbevegelsen og andre folkebevegelser i Norge vært en garanti for demokratiet. Det finnes jo kapitalismer og kapitalismer. Og i vår historie så har jo makta for de mange balansert, i hvert fall deler av den utenomparlamentariske makta til de som har kapital og kontrollerer media. Men det er jo dette som borgerlige politikere av typen Hagen og Sponheim ikke kan og ikke vil skjønne. For dem er en interesseorganisasjon. Det er ikke noe forskjell på de gubbene som sitter i Rederforbundet, en håndfull der, og de 10.000 av jenter som er organisert for eksempel i Fagforbundet i underordnet slitsomt og dårlig betalt arbeid. Rederforbundet er en trussel mot demokratiet. Fagforbundet er en garanti for demokratiet. Skal fagbevegelsen forbli mange, bli flere, så trengs det god gammeldags organisering. LO-aktuelt siste nummer har vi om det. Men kanskje skal de lære av en kar som heter Hans Berntsen. Han kom fra Rana, var ansatt i Arbeidsmannsforbundet, en mannsalder som omreisende agitator. I hans tid stiftet han 400 fagforeninger på jernbanen og anleggene. Ut på anleggene, der sa han når sosialismen kommer, så skal de fagorganiserte få gode hus, feite retter, den beste vinen og de smukkeste pikene. Da er jo de smukkeste pikene selv organisert Arbeidsmannsforbundet, så det er kanskje ikke akkurat sånn man skal si det. Men hvordan kan fagbevegelsen mane fram bildet av det vi vil ha? Noe man ønsker seg like intenst som de smukke pikene raderne tenkte på der de satt oppover. Det er det fagbevegelsen må nå fram til. Og så selvbevissthet. Det er en del slag i arbeidsbevegelsen når det gjelder fagbevegelsen og partiene. I en leninistisk partiideologi, så skal jo da partiet føre bevissthet inn i massene. I en sosialdemokratisk, teknokratisk tenkning, så vet jo ekspertene best. Men mot dette så må vi sette en fagbevegelse som er, og som ser seg som selvstendig. Som det het, jeg som heter Kristiania Forslag, Arbeiderpartiet 1923. Forholdet til parti må hvile på gjensidig tillit og likestilthet, uavhengighet og suverenitet. Partiet skal ikke oppfatte seg som fagbevegelsens overordning. Og partiene har heller ingen grunn til det. For det tenkes jo, og som det skal sies, det tenkes ikke bedre, og det tenkes ikke djupere i partiene i fagbevegelsen, hverken den gang eller i dag. Og som en tredje styrke, det kilde til styrke, så vil jeg snakke om kyndighet. Arbeidstakerne kan, og en side ved å ha en god jobb, det er å få gjøre en god jobb. Vi trenger en helt annen tenking om hva de ansatte kan, om hvordan de erfaringer som ikke blir nyttiggjort. Og svaret til dagens management-ideologi, den føredyrkingen vi nesten kaller det, som man har i arbeidslivet, det må jo bare hente fram den fornuften, den kyndigheten som er blant folk flest. Jeg er historiker, og det er med teknologihistorie. Et eksempel, det var spadefabrikken på Spikerverket som stadig fikk knekte spader i retur fra jernbaneanlegget her oppe i Nord-Trøndelag. Og ante ikke hva det skyldtes, før de endelig dro og snakket med de som sto i skjæringen og brukte spadene, og det var at de var for stive som knakk i bladveiret. Ok, da visste de det. Da kunne de gå tilbake, endre på karboninnholdet og lage gode spader med nødvendig sikt. Et mer nåtidsdømme da, med forsøkene med modellkommune i Verdal. Så folk med spade, med maskin, med bekken, med PC, de må komme fram med det de vet, bidra til bedre organisering, men til gjengjeld ha full sikkerhet og økt råderett over egen jobb. Kyndighet, det må knytte sammen med myndighet, med makt, med råderett over arbeid og med demokrati. På vei mot en slik anerkjenning av kyndighet, så må det også skje noe med skolen. For den bokskolen vi har, den er grei nok for mange, men den er jo stikk mot både fagarbeidets og den tradisjonelle yrkesskolens måte å lære på, altså se og gjøre, ikke å lese og høre.
Og det som i dag skjer, at skolen treffer gutter med arbeiderklassebakgrunn, og kanskje også med en etnisk minoritetsbakgrunn, midt i ansiktet, det et av de store svikene som dette samfunnet begår. Fjerde boks, la oss åpne den, og i den kappviljen. Viljen til å stå på. Det jo sånn at i bånd for hele fagbevegelsens makt, så ligger det jo at medlemmene kan trekke tilbake et etterspurt gode, kan trekke tilbake arbeidskraft ved å si opp, eller ved nødvendig om streik. Uten arbeidskraft, så stanset rett og slett kapitalen. Det en kar som het Samuel Gompers, han var en av de tidlige formennene i AFL, American Federation of Labor. Han ble en gang spurt, hva fagbevegelsens mål? Han svarte han ett ord. Fagbevegelsens mål more. Og det slik at mange lønnstakere har jo gode og greie grunner til å ønske mer, fordi det tungt for å få det til å gå rundt, fordi de skal ha en lønn å leve av. Men allment går det ikke ned mer, i alle fall ikke for folk i min lønnsklasse og oppover. Men det slik at den kapitalistiske veksten må ha grenser på jorda, at ikke alle kan få mer. Ja, hva da? Jo, da reiser jo spørsmål om radikal omfordeling seg. Og denne nye innsikten som vi har fått, motstrebende, men likevel fått om klima og andre økologispørsmål, den begynner kanskje nesten enda skarpere enn tidligere de klassiske sosialistiske tankene om omfordeling, utjamning, likhet, rettferdighet Så lønnskamp for mange, ja, men også jobbsikkerhet, så det blir skjult ut som en klut, og ikke blir tråkket på som en ting, å kunne jobbe under mindre autoritære forhold enn dagens styrking av den sterke sjefen. For øvrig er det jo nok så patetisk når man ser hvem egentlig disse påståtte geniene er. De må fram til er allianser. For det arbeiderbevegelsen gjorde i 1880-årene, det var jo ikke å organisere en allerede enhetlig arbeiderklasse. Tvert imot, så samlet man grupper som så seg selv som veldig langt fra hverandre. Den gang så var det sånn at fagarbeidere, de nektet å komme til de samme venterommet som ufaglærte dagarbeidere. De var for simple. Men dette klarte arbeiderbevegelsen å slå en bry over ved å undersøke hva man hadde til felles, og ikke minst ved å understreke hva man hadde, at man hadde en felles motstander i kapital og borgerskap. Og oppgaven i dag, og det på en måte optimistiske i dag, det jo da at det klarte man det den gang å slå bry over forskjellighet, ja, så må det jo være mulig, også i dagens type klassesamfunn. Så den alliansen må jo for det første klare å slå en bry over skille mellom private og offentlige arbeidstaker. Vi som i offentlig sektor, i tjenestemannslag og andre, må jo støtte når det trengs i det private. Det klart at det for lett å ignorere næringspolitikk for eksempel universitetsansatte, de må treide og rykke ut den dagen kampen sto om union. Og gjør man ikke det, hvordan skal de alle lag kunne vente og få noe støtte tilbake da den dagen da kampen også skulle stå om for eksempel universiteten? Og så trenger en allianse som klarer å bygge opp de som regelrett fattige i Norge, de som tradisjonell arbeiderklasse, og de langtidsutdannet. Det ikke lett. Middelklassefolk, det går jo å snakke dritt om kønter og grilling, og folk på gulvet synes at middelklassefolk enten i arrogante drittsekker, eller så det helt urealistiske idealister alt dette. Men det den jobben man må gjøre, å slå en allianse over disse sammensatte gruppene. Og det trengs også, og da i fagbevegelsens helt opplyste egen interesse, å nå ut til innvandrere, nå ut til minoritetene. Derfor det arbeidet som har skjedd overfor polske bygningsarbeidere helt vitalt. Husk at på LO-kongressen i Norge så en eneste gang, vært en representant med minoritetsbakgrunn, det var en som representerte Tolkeforbundet. Og sant å si, når jeg ser utover salen for å være ærlig, så har Trondheimskonferansen 8 stykker å gå når det gjelder dette spørsmålet. Og ut av dette, hvem vet, som vil komme. Jeg minner om Carl Jeppesen, sigarmaker og børstebinder fra København. Han ble formann i Arbeiderpartiet, han ble redaktør av Sosialdemokraten, partiavisa, han ble også Oslos første arbeiderordfører, og i den anledningen så kom han på Slottet, så sa kongen til ham, de gjort det bra i landet, de Jeppesen, så sa han, vi til kongen, ja, så sier han dem. Så, ut av denne vervingen, så kommer det, hvem vet, den nye politikeren Jeppesen. Og endelig så må den alliansen å bygge, det må gå til andre sosiale røster.
I Oslo 2005 så samarbeidet LA i Oslo, Utdannings- og sykepleieforbundet med ATTAC, med Latinamerikagrupper og andre. Så det alliansebygging. Sånn som Eva Bergland også nevnte i går, allianse, fagbevegelsen og foreningene for funksjonshemmede. Og da den siste boksen i denne six-packen, kaller den samfunnspolitikken. Og det trengs politikk. Det var en kar som het Karl Skrika, som på et fagforeningsmøte, da man skulle bevilge også til NKP, så sa han, skal vi blande politikk inn i dette også nå? Og det akkurat det vi skal blande politikk inn i dette. Vise at man tenker samfunnspolitisk, ta ledelsen. Og det trengs fordi vi trenger jo ikke en trang tregionisme. Vi trenger mer enn mål. Og selv, vi som er på flaks her på toppen av kloden, også for oss så vil kapitalismens ekspansjon kunne melde seg igjen og igjen og igjen. Som trussel mot jobbsikkerhet og sosial trygghet, som angrep på natur og muligheten for å overleve på en sinisert måte. Og hvis dette er riktig, så må vi stille oss spørsmålet, går det noen annen vei? Går det en vei i en annen retning? Kan vi bevege oss slik at vi ikke er på defensiven? Og da må vi over det vi kaller for strukturreformer. Også om vi ikke får det øyeblikkelig, men som en idé om at noe kunne være annerledes. Reformer som endrer, som innskrenker rommet for marked og veksttvang, som styrker makta til vanlige folk, som gjør det lettere å rykke fram i neste runde, som endrer spillets regler, og som viser hvorhen vi vil. Og trenger privat kapital ut av pensjonsfeltet, vil det vært en strukturreform, likelønn er også det. Nå kan man si, fordi venstresiden står i en defensiv, fordi den politiske konjunkturen jo ikke går mot venstre, trass i valget, forrige valg, så bør man kanskje ikke komme med utopier. Men jeg tror vi trenger noen bilder, noen forestillinger om at noe annet går an. Det er ikke slik at vi har utlevert akkurat verdensvikten akkurat er i dag. Og ting kan snu seg. Det er vi som sier at kapitalismen har vunnet en evig seier. Og nå er jeg kanskje som historiker litt yrkesskadd når det gjelder måte å tenke i tid. Men da vil jeg minne om at i hinduisk tidsregning, så er tidsenheten det at guden blunker en gang med øyelokket. Og kloden vår kommer til å bestå, i hvert fall hvis vi ikke kolliderer med en asteroide eller noe, i 5-6 milliarder år. Det har vært mennesker her på berget i 12 000 år. En syndelig innslag av kapitalisme, det har vi hatt i 150 år. Altså, guden har ikke engang begynt å le på øyelokket. Kapitalisme, verdenshistorisk, men kapitalismen kommer til å bli en parentes. Det eneste sikre, det er at verden før har endret seg radikalt. Det vil gjøre også fremover. Det vær seg til det verre, eller til det bedre. Så vil noen si at disse strukturelle endringene, det skal føre frem til en annerledes, mer human og bærekraftig variant av markedsøkonomien. Selv så mener jeg da, at kapitalismens tvang til ekspansjon, ikke trang, vil melde seg igjen og igjen og igjen. Og det er ingen garanti for at den nordiske modellen av Norge blir skånet når den siste oljeskløtten er pumpet opp. Og derfor tror jeg at disse strukturelle reformene er på vei mot en etterkapitalistisk økonomi, det vil jeg kalle den 21. hundreårets sosialisme. Og selv om man ikke skal være enig i det, om man bare vil ha en regulert kapitalisme, så kan vi i hvert fall gå noen skritt i riktig retning sammen. Men vi må i hvert fall vite hvorhen vi vil, for det er vrevel om at veien blir til mens man går. Det er jo bare sant for dem som ikke vet hvorhen de vil, at det ikke spiller rolle hvor man hamner hen. Dette dreier seg ikke om å tegne, som noen sier, detaljerte kart over utopiske paradis på en eksotisk øy. Men vi trenger kompasser, og vi trenger et fartøy, som vi sa da vi innførte såkalt kvalitetsreform på universitetene. Båten blir i alle fall ikke til mens du ror. Vi har en båt i denne flåten, vi har Trondheimskonferansen, vi har strukket kjølen til en sosial fagbevegelse, og uten den er ikke en annen verden mulig. Takk for meg.